Du hører på bærekraftseventyr med Jørgensen og Pedersen. Bli med på eventyrlig jakt på bærekraftig business. Okay. Vi er jo heldigvis, Sveinung, på vei inn i en regenerativ økonomi, eller det er i hvert fall det vi prøver på. Og, vi trenger det i hvert fall. Ja, vi trenger det i hvert fall, og kanskje til og med inn i en regenerativ bioøkonomi. Det har vært fint. Det er enormt med biologisk avfall som kastes hvert år. Vi leser jo til stadig overskrifter av hvor mye av den maten vi kjøper som kastes, og i tillegg så kastes det dessverre alt for mye inn i industrien også. Og så er det et enormt behov for biologisk materiale på andre måten, type fôr, type mat. Så hvordan er det vi da kan lage en mer regenerativ, en sirkulær økonomi. Ja, på den tekniske dimensjonen, alt det menneskeskapte, men over i den biologiske sfæren, for å bruke et sånt ord, så er det store behov for å tenke annerledes. Og vi har jo i denne serien gjennom tidene vært innom det her en del ganger. Sant? Vi har hatt gjester som Cecilie fra Vow Green Metal som snakket om hvordan bruke restråstoff fra skogindustrien. Vi, ikke lenge siden vi snakket med Alexander i Invertapro som tar matavfallene her i Bergensregionen hvor jeg bor og prøver å lage larve. Eller lage larve, du lager vel ikke larve. Du kan ha fôre der i hvert fall. Sånn at de vokser og du kan lage fôre av deg. Og vi har jo også, Sveinung, hatt en liten, et lite oppsving i antallet ganger ordet regenerativ dukket opp i samtalene våre her, og det er jo ikke fordi at det er noe nytt, altså vi har jo lenge vært opptatt av alle mulige slags former for oppsirkulering av biologiske ressurser vi i den lange, det er mange og lange samtaler om sirkulærøkonomi vi har hatt, men vi merker jo at det skjer noe på dette feltet, og det skjer jo også heldigvis, ikke minst ute i næringslivet, og mengden nå både av startups som prøver å kapitalisere på den regenerative vinden, og også større industrielle aktører som prøver å omfavne dette her. Det er stadig voksen, og det er vi glad for. Og så er det ikke noe hemmelighet, Lars Jakob, at her har vi kunnskapshull. Også her har vi kunnskapshull. Vi er ikke biologer, og vi blir stadig overrasket over ting som skjer der ute i naturen, og det er fryktelig moro å følge med. Vi vil lyste opp litt av den ukens høydepunkt fra naturen. Tenk på den første hestehoven om våren. Nei, men bevare meg vel, det er jo ting, altså, hallo, det revner, altså, Island revner om dagen, og så bare spruter opp lava, liksom, i noen kilometer. Vi blir jo minnet innimellom på at vi er en planet i verdensrommet. Og så er det den der naturen rundt oss, og hvordan er det vi skal tenke da regenerativt, hvordan vi kan tenke en sirkulær bioøkonomi på nye måter. Og da hender det, Lars Jakob, at vi kommer over folk som har tenkt kloke tanker og som tør å prøve noe nytt. Det er sant. Og vi har fått nettopp en slik gjest inn i Bærekraftseventyrstudio nå for å snakke oss inn nettopp i dette landskapet som vi her er inne på. Og nå skal jeg snart prøve meg på en krevende uttale, og det er ikke fordi at Ingrid Lynna har et navn som er vanskelig å uttale, det er det jeg faktisk traff, men selskapet som Ingrid er medgründer og CEO i, som vel heter Nomi, det tror jeg også er klar å si, men det er altså Norwegian Mycelium, håper jeg er riktig artikulert, og Ingrid har kommet inn i Bærekraftseventyrstudio, og vi gleder oss til å snakke oss inn i hva dette selskapet her driver med, og hvordan det henger sammen med nettopp denne regenerativiteten vi er inne på her i starten. Velkommen til oss, Ingrid. Tusen takk. Veldig hyggelig å være her, og for at dere setter søkelys på et veldig viktig tema som jeg er opptatt av. Dette andre delen, Norway, den henger jeg med på som Norwegian, men Mycelium. Jeg håper ikke jeg er den eneste i den norskspråklige delen av verden som ikke klarer å uttale det, hvis jeg klarte å si det riktig, eller vet hva det er. Kan ikke du bare dra hovedoverskriftene? Sveinung, hvis det er noe trøst, så visste jeg heller ikke hva det var for 3 år og 3 måneder siden, da jeg møtte min medgründer som er soppforsker.
Og jeg er også veldig forundret over at vi ikke vet hva det er, fordi dette er verdens største og eldste organisme. Det er rotstrukturen i sopp, og er et nettverk som finnes under bakken overalt. Det kan bli flere kilometer stort i radius, og knytter alt i naturen sammen. Så det at ikke vi vet mer om det, er jo en skam i seg selv. Så min oppgave og vår oppgave er å kommunisere hva slags fantastiske egenskaper dette nettverket har. Og det er det vi jobber med i NOMI. Nå får det sånn Stranger Things-vibber her, hvis det er sånn for spesielt interessert med disse her upside down under, hvor det vokser. Men i dette ligger jo da altså, kraften i ting som vokser av seg selv. Og dette er jo noe av det som i en ressursknapp verden nettopp er så spennende på vei inn i den regenerative økonomien. Altså, ting har jo alltid vært regenerativt, men det at vi nå forsøker å systematisere, kalle det tenkninger rundt regenerativitet, inn i og hvordan bygge forretningsmodeller basert på det her da, i en sånn, jeg vet ikke om dere vil liksom, føle dere hjemme i en sånn biomimicry type sekkepost av forretningsmodeller som nettopp da prøver å kalle det kapitalisere på at her er det ting som vokser, her er det ressurser som nettopp kan være regenerative og som man da kan bruke til alle mulige slags ting. Og sette gjerne ord på da, akkurat hvordan NOMI skal forsøke å gjøre det her. Gjerne det. Og en ting er jo det at det vokser, som du nevner. En annen fantastisk egenskap med dette nettverket er at det bryter ned ting. Så vi kaller det naturens, skal vi si, naturlige gjenvinningssystem, avfallshåndteringssystem, ved at det bryter ned alt dødt i naturen. Så det at døde blader forsvinner på høsten, døde dyr i skogen og så videre, det forsvinner jo, det blir jo ikke liggende. Hadde det ikke vært for museet, så hadde vi hatt kilometer med avfall som hadde begravd oss. Så det er jo også en fantastisk egenskap, det at det kan bryte ned organisk materiale, for så å bygge det opp til noe nytt. Og det er jo den type egenskaper som vi tar i bruk i NOMI. Så det vi gjør i selskapet er å kombinere dette museet med en fermenteringsprosess. Så fermentering er jo en teknologi som vi har brukt i tusenvis av år til å produsere alt som smaker godt. Øl, vin, ost, yoghurt og så videre. Og det har også blitt brukt i veldig stor grad i legemiddelindustrien til utvikling av medisiner som antibiotika, penicillin. Og det som er nyere, det er at vi bruker, i stedet for å bruke bakterie og gjær, som har vært tradisjonelt brukt mye, så bruker vi da dette museet, som har litt andre egenskaper. Alle disse er jo denne soppens verden, men denne verden har jeg lært de siste 3,5 årene er jo enorm. Vi kjenner til under 5% av alle organismene i denne verden kjenner vi til. Så det er mange millioner av type sopp og deres rotsystemer som vi ikke kjenner til. Så veldig mye forskning går inn i dette feltet. Det er veldig mange som argumenterer for at dette burde være et eget, hva skal man si, kongerike, sånn som vi har med planteverden og dyreverden. Fordi det er så enormt, og det har så mange egenskaper som vi kan ta i bruk. Så det vi gjør da i denne fermenteringsprosessen er å transformere det vi kaller restråstoffer. Litt likt som det Invertopro gjør, jeg hørte på podcasten deres med dem. Det å ta restråstoffer fra legemiddelindustrien, så matindustrien, og transformerer det til alternative proteiner. Så vi utvikler da et ingrediens av veldig høy kvalitet, som har et høyt proteininnhold, men som også har en del andre egenskaper som kommer i tillegg. Min medgrunde liker å kalle det protein with benefit. Litt sånn tvilsom terminologi, men det er et protein som har litt andre egenskaper som da kan gagne både mennesker og dyr i et fôr eller i en matvare. Nei, så vi er en leverandør til både matvareindustrien, men også til fôrbransjen, som vi målretter oss da spesifikt mot akvakultur og den norske fiskerinæringen, som nå har et veldig stort behov for alternative proteiner. Check it out. Så hvis vi forestiller oss her en verdikjede da, hvor dere inngår, og så har dere en
en teknologi. Det er jo ikke en mekanisk, menneskeskapt maskin, men dere bruker da en naturlig organisme som deres produksjonsredskap på et vis, da. Så hvis du drar oss inn i en sånn en verdikjede fra en eller annen form for avfallsressurs til denne prosessen, til å produsere noe som noen kan holde i, og som en faktisk kan fôre en fisk med. Hvordan skjer dette her? Så det vi gjør da, vi har testet mange forskjellige typer restrostoffer, så det som kalles avfallsstoffer hos matleverandøren, men som fortsatt er det vi kaller food grade, som er mat, definert som mat og ikke avfall. Og der kan vi bruke en rekke ulike restrostoffer. Det er litt av det fantastiske med denne soppen, er at den ikke er spesielt kresen i forhold til det den spiser. Men vi har selvfølgelig nå identifisert noen favoritter, noen som fungerer bedre. Så det vi gjør da er å ta disse restrostoffene inn og formulere det i en, som det vi kaller en feedstock, som vi tar inn i denne fermenteringsprosessen. Dette er vanligvis veldig flytende, som også skiller oss fra mange andre som bruker restrostoffer. Det at vi kan ta i bruk flytende restrostoffer, det fungerer best for oss. Og det er det enda større volumet. Dere kan tenke for eksempel prosessvann fra matvareindustrien, som det er millioner av liter av i måneden, veldig ofte hos de store bedriftene. Det kan vi ta rett inn i vår fermenteringsprosess. Og det som kommer ut av det er en sånn type biomasse, så litt sånn klumpete biomasse, som vi da kan enten bruke som den er, hvis man har lyst til å forme det i noe, med mer tekstur, eller så kan man tørke det, sånn at det blir en type sånn pulverformat som kan fungere som en ingrediens. Så det er egentlig veldig få steg fra sidestrøm, restrostoff, til et produkt. Og det skjer relativt fort også, fordi, som Lars Jakob var inne på tidligere, det vokser av seg selv. Så denne biomassen dobler seg i størrelse hver sjette til åttende time, naturlig. Yes. Så det er veldig skalerbart, og man kan på sikt produsere enorme volum. Vi er foreløpig nå i det vi kaller en pilotfase. Vi har lokasjon her på Adamstuen i Oslo. Vi har omdøpt det til Soppstuen, vi synes det passer fint. Så det er foreløpig små volum som vi produserer, men vi har en plan for å skalere dette opp i 10.000-vis av tonn innen noen år. For er det noe som bransjene trenger, så er det volum. Så vi er nødt til å kunne levere dette i stor skala. To umiddelbare oppfølgingsspørsmål. Det er jo litt sånn som Sveinung er inne på. Når en kan så lite om noe, så kommer jo da litt sånn idiotspørsmål opp. Men jeg mistenker, med respekt for våre lyttere, at det sitter en og annen der ute. Idiot. Også, det sitter en og annen idiot der ute. Men jeg tenker på to forskjellige ting. Du nevnte ordet food grade. Det handler om at ting skal kunne gjøres om til noe som kan gå inn i en matkjede, ikke sant? Og jeg husker, jeg snakket med Alexander i Invertapro for, det tror jeg er mange år siden, der han fortalte om å ha sett lignende sånn larveproduksjon som de har. Jeg tror det var på det søramerikanske kontinentet, hvis jeg husker rett, hvor da det larvene spiste var enkelt og greit kloakk. Men at likevel så ble det da i hermetegnet renset, for det er slik disse larvene fungerer. Det blir til larve, uavhengig av hva de spiser. Og er det da på samme måten her at dine at denne soppen, da, for å si det enkelt, kan i og for seg få en hvilken som helst type feedstock, samme nær sagt skitten han er inn, og så kommer det samme type produkt utenfor selv på den måten. Det er det ene spørsmålet. Det andre som jeg bare ble så nysgjerrig på, jeg så for meg denne fordoblingen av masse hver sjette til åttende time, du sa. Hvordan bremser jeg noe sånt? Altså, hvordan stopper en, og her kommer idioten frem, altså. Men hvordan, har dere kontroll over, kall det vekst, ja, vekstforholdet på en sånn måte at dere kan si, nå stopper vi den her, og hvordan er det i så fall det skjer? Dette er ikke det siste idiotspørsmålet jeg kommer til å stille i dag, men jeg har flere. Og det er absolutt ikke idiotspørsmål. Dette kan ikke jeg mest om heller. Vi har ingeniører og forskere som jobber med dette på teamet her, som er utrolig dyktige. Men vi har definitivt en prosess hvor vi kan kontrollere dette. Så vi jobber med små bioreaktorer, sånne fermentorer. Det ligner veldig mye på måten man produserer øl på, egentlig, disse tankene. Og der kan man kontrollere alt egentlig innenfor disse reaktorene.
Så det er fullt kontrollerbart, og man kan selvfølgelig også på en måte stoppe prosessen når man ønsker det. Så det er overhodet ikke et dumt spørsmål. Så det har vi prosesser for. Det er tidlig på morgen, så nå må jeg innrømme at jeg glemte det første spørsmålet ditt. Det var dette med food grade. Det egentlig, kan et hvilket som helst, kall det skittent råstoff, gå inn her, og vil det være det samme som at du ga en, kall det gulrøtter eller jacks? Så i prinsippet så kan denne soppen, jeg kaller det for enkelhets skyld, transformere nesten alt. Og enderesultatet vil være noenlunde rikt, men som jeg nevnte i sted, så vil, er det noen type restråstoffer vil fungere enda bedre enn andre. Årsaken til at vi ønsker å bruke det vi kaller food grade, det er at vi skal slippe unna mange av disse veldig lange regulatoriske prosessene. At det gjør det enklere for oss å komme til markedet raskere. Så det er egentlig den største grunnen til at vi går med det i første omgang. Og så vet vi at det er store diskusjoner, spesielt innenfor fiskeoppdrett, og nå Norges store samfunnsoppdrag rundt det å produsere mer av disse ingrediensene selv i Norge, og bli mer selvforsynt, så er det jo en stor diskusjon på okay, hva er det som kan brukes, og spesielt rundt slam, som er et kjempestort tema. Jeg vet også insektsbransjen har hatt masse diskusjoner rundt det, og pusher for at slam kan være et restråstoff som insekter kan bruke. Og det er sikkert noe vi også kunne brukt i vår prosess. Vi har ikke testet det enda. Men, så det er en kombinasjon av hva som fungerer best for soppen og regulatoriske rammeverk som vi må forholde oss til. Jeg sitter og tenker på... Du nevnte her at du kom jo ikke inn her som biolog, og i noen diskusjoner internt, og også kanskje ut mot andre interessenter, så kan jeg tenke at det er noe du skulle ønske at du bare kunne knipse og blitt. Men så antar jeg også at det finnes folk rundt deg som er fryktelig glad for at vi har med Ingrid på laget, for hun kan jo heldigvis mange andre ting som vi andre ikke kan. Lars Jakob og jeg, vi er jo... Det er jo ikke noe hemmelighet at vi er opptatt av bærekraft, eller regenerativitet og det sirkulære og alle disse ulike dimensjonene av bærekraft, men vi er jo fryktelig opptatt av forretningsmodeller også. Og det å utvikle dette her da, som den maskinen gjennom form for verdikjede, altså bruke naturen, som Lars Jakob sier, den der biomimicry, det er jo etterligne naturen, da. Og dere etterligner jo ikke bare naturen, dere bruker dem da, inni disse her bioreaktorene. Du snakker jo om millioner av liter med vann, og jeg ser for meg liksom, hvordan all verden er dere skal klare å posisjonere dere sånn at dere da får enkel tilgang av denne food grade, feedstocken. Hvem er det dere trenger å samarbeide med for å få det til? Hvilke investorer er det som har blitt med inn her og tørt å satse pensjonspengene sine på det? Hvordan tenker dere å både tjene dem, altså tjene de andre partnerne her? Hvordan dekke da etterspørselen til en diger industri, altså oppdrett og akvakultur? Og hvordan er det skal tjene penger på dette her over tid? Det var vel cirka 417 spørsmål, så her kan du jo velge litt fritt hva du har lyst til å ta tak i etter det. Ja, jeg begynte å telle antall spørsmål, så du får minne meg på noen av de. Men begynne med det første, for det husker jeg godt, i forhold til hvordan får vi tilgang til alle disse restråstoffene og de store volumene vi har behov for, og hvordan får vi det til å bli en bærekraftig forretningsmodell. Og det vi snakker mye om er kolokasjon. Vi ønsker å få bort verdikjeder, rett og slett, ved at vi går sammen med disse matvareprodusentene, de som har disse restråstoffene. Enten ved å bruke deres infrastruktur, sånn som den er, og at vi bare tilpasser den, eller at vi bygger noe eget på en måte i nærheten, eller rett ved siden av, sånn at man kan ta det rett inn i våre prosesser. Det er jo både det mest økonomisk bærekraftige og også det mest klimavennlige i forhold til at man da slipper transport og så videre. Så det er målet vårt når vi kommer til den skalaen hvor det blir relevant innen noen få år. Og så er det litt sånn i forhold til forretningsmodeller og investorer og hvordan man tør satse på dette. Det har et ekstremt stort potensiale som forretningsmessig når man kommer i stor skala. Fordi det er enorme volum som behøves
Markedet er egentlig, sånn som det står i dag, helt ubegrenset. Vi skal bli 1,5 milliard mennesker, er det forventet, innen 2050. Vi bruker alt, eller vi er allerede langt utenfor planetens tålegrenser når det gjelder matproduksjon, og vi trenger helt nye måter å produsere mat på. Det er helt tydelig. Vi merker ikke så godt til i Norge, men også norske bønder føler på dette. Nå med klimaendringer, og vi har allerede veldig lite areal i Norge brukes til matproduksjon dessverre. Og med disse klimaendringene så blir det enda vanskeligere. Og jeg tror for fiskeoppdrett så er 8% bare av alle ingrediensene som går inn i fiskefôret er norskproduserte. 0,4% kommer fra disse nye ingrediensene. Så nå har Norge da satt det som et samfunnsoppdrag innenfor forskning og utdanning og innovasjon, at vi skal utvikle flere av disse ingrediensene lokalt. Og det er ikke noe tvil om at man trenger større investeringer for å gå inn i å bygge ny industri. Og det har jo Norge en veldig god erfaring med. Vi har bygget mye industri tidligere, og det har ikke vært uten påvirkning fra staten. Så jeg tror staten kommer til å ha en liten rolle her. Vi lener oss ikke på virkemiddelapparat eller insentiver. Det tror jeg er litt farlig å gjøre, men den kombinasjonen av at staten er med på å pushe bransjen og industrien og potensielt insentiver, men også at man har denne private siden og industrien som selv også er med på å bygge dette og investere i dette. Så det er en sånn dynamikk, det er mange ting som skal på plass, men en fordel nå er at markedet, både konsumentene, oss forbrukere, pusher bransjen til å bli mer bærekraftig og ha høyere kvalitet. Og også regjeringen pusher, da spesielt fiskeoppdrett, pusher dem til å finne mer bærekraftige proteinkilder til fiskefôret. Og industrien da blir med på den reisen og er også med på å pushe, ok, hvor finner vi disse alternativene? Så det er en veldig stor etterspørsel, men det viktige da er å kunne levere på det de har behov for, og det er stort volum, høy kvalitet. Det er bransjer som har vært veldig prissensitive, hvor det har vært små marginer også. Så det er jo et stort spørsmål for mange av disse nye ingrediensene. Hvordan skal man kunne klare å komme til et prispunkt som er akseptabelt for den bransjen? Så det er mange ting som skal på plass. Det som er positivt for oss er at vi har en av de mest skalerbare løsningene. Vi snakker 10.000 vis av tonn potensielt i en produksjonsfasilitet. Så lenge man har investeringene, så er det ikke noe begrensning for hvor mange av de man kan ha på sikt. Så man må liksom ha den investeringsvilligheten, og så må man ha det gutset til å satse på det og få med de riktige partnerne. Utrolig viktig å ha fremoverlente industrielle partnere med på dette. Det er ikke noen som kan gjøre dette alene, det er ganske overbevist om. Nå er vi jo heldigvis inne på selve F-ordet, forretningsmodellen. Og når vi snakker om disse typene forretningsmodeller, og når jeg sier disse typene, så mener jeg da ulike typer oppsirkulering, kanskje spesielt av biologisk restråstoff, så er det jo mange, vi har vært inne på noen av dem, sant? Det finnes jo veldig mange aktører nå som forsøker å få det til, og så veldig sånn grovt sett da, hvis jeg tenker på tre hovedbarriere, og du var jo innom alle tre, tror jeg, i hvert fall to av dem, kanskje alle tre, i det du sa nå, hvor den første er at, ok, vi ser at i økende grad er det konkurranse om råstoffet. Sant? Det er en sånn typisk barriere, men den er selvfølgelig verre for de som er avhengig av å ha et spesielt råstoff, og spesielt hvis det må ha en, eller særlig hvis det må ha en spesiell kvalitet, men sånn jeg hører deg, så er kanskje dette her en mindre snubletråd for dere, nettopp fordi at denne soppen er så lite kresen på hva den skal spise, sant? Til og med kan ta flytende ting og slam og greier. Så men det er sånn første typisk barriere, så er det en andre barriere som du var inne på, som er jo det her med å kunne lage et produkt som treffer et stort nok marked, og ikke minst da skalerbarheten i det, altså at en kan klare å skalere det opp. Det er vel der mange av de som har forsøkt å komme med alternative fôringredienser, for eksempel til sjømatnæringen, plutselig oppdager at herregud, den næringen her trenger mange tonn før det er i det hele tatt interessant for deg å legge inn en ordre.
Så det er en sånn andre sånn, liksom praktisk, men selvfølgelig også med finansielle implikasjoner, som en liksom praktisk barriere. Og så er det den tredje, da, den går på nettopp det du brukte vel prispunktordet her, for det er klart at nettopp fordi at disse aktørene skal kjøpe veldig store mengder, så betyr det jo også marginene på, altså marginale forskjeller i pris slår veldig ut her da. Så det er vanskeligere å overbevise noen som skal kjøpe liksom 30 000 tonn om at liksom en liten prisforskjell ikke betyr noe, for det gjør han faktisk. Ja. Og da lurer jeg litt på, i deres tilfelle, hvor er det, fordi at jeg mistenker at av disse tre, så er det kanskje den siste som for dere er den mest front and center. Men hvor er det, i så fall, kall det, det å presse det prispunktet ned, da. Hvor er det den beskrankningen ligger hos dere? Er det i på en måte overhead, at det krever så store investeringer i installasjoner, altså, hva vet jeg, teknologi, løsninger som på en måte i det hele tatt er ticket to play for å komme i gang, altså at du for i det hele tatt kunne lage disse store skalaen av produkt, så må en investere så tungt upfront, eller er det i selve, kall det, at liksom prosessen som sådan har kostnader knyttet til seg som er vanskelig å dra ned? Veldig godt spørsmål. Jeg tror nok det er det første som treffer oss mest, rett og slett fordi vi må bygge en ny industri. Vi har ikke fermenteringsindustri i Norge i dag. Heldigvis for oss så peker de største forskningsinstitusjonene til fermentering som et av de mest skalerbare løsningene innenfor dette samfunnsoppdraget. Vi er foreløpig den eneste industrielle aktøren i Norge. Vi tipper det kommer mange flere, men det må bygges noe her. Vi begynner litt fra scratch. Når det er sagt, så kan vi også ta i bruk lignende type teknologi og transformere det, så vi må ikke nødvendigvis bygge helt nye fasiliteter. Vi kan også omgjøre eksisterende infrastruktur, så det er sagt. Så det er ikke snakk om milliardklassen investeringer i det hele tatt. Vi kan få ned prisen ganske godt ved å ta i bruk eksisterende infrastruktur. Men selvfølgelig er det en investering som må gjøres, og som vi planlegger for. Når det gjelder det man kaller unit economics og prisen for selve produktene og produksjonen av det, så er vi overbevist om at det kommer til å bli en veldig kostnadseffektiv prosess, rett og slett fordi vi bruker restråstoffer som ikke blir tatt i bruk i dag. Så det er vårt mål, så du var inne på det at restråstoffer kommer til å bli en mangelvare, men ikke alle typer restråstoffer, for det er ikke alle det er konkurranse om, rett og slett. Så det vi jobber med nå er å identifisere de som det ikke er konkurranse om, og som det er enorme volum rundt, og som aktører i dag betaler for å bli kvitt. Så jeg indikerer ikke at vi kommer til å få betalt for å ta disse sidestrømmene, men vi forventer at prispunktet kommer til å være veldig lavt. Og disse sidestrømmene er jo en viktig del av de operasjonelle kostnadene. Så hvis den prisen er ekstremt lav, så har vi alle et godt utgangspunkt. Og så er det jo selve skalerbarheten med disse bioreaktorene, at vi kan produsere veldig mye på veldig kort tid, på små arealer forholdsvis, i forhold til hvis man tenker landbruk, og mindre bruk av vann, elektrisitet og så videre. Så selve prosessen også vil gjøre at man sparer inn mye i forhold til andre typer teknologier. Så målet er jo at vi kan komme på et attraktivt prispunkt tidlig, og så tror vi at det kommer til å skje justeringer for eksisterende produkter, som blir brukt, og refererer jeg spesielt til soja og fiskemel. Vi ser jo at prisen på soja har jo gått opp enormt nå under de siste årene, spesielt med krigen i Ukraina, så har den prisen gått opp mye. Og vi vet at det kommer en skatt ganske tidlig nå i 2024 også, karbonskatt, på importerte varer som kommer med skip. Så vi tror nok uansett at prisene får et sånn naturlig møtepunkt på sikt, fordi disse råvarene blir dyrere. Og så skal selvfølgelig vi som ny ingrediensleverandør jobbe for å få vårt prispunkt så lavt som mulig, sånn at det blir attraktivt i stor skala. Jeg nevnte i sted altså din manglende biologiutdannelse. Kunnskapen er jeg helt sikker på har kommet, men det er jo ikke biologi du løper rundt med papirer fra du var ung.
Vårt samfunn verdsetter jo veldig det som skjedde akkurat når han gikk rundt i bakfylla og hadde kjærlighetssorg mellom 18 og 23 år. Det er da vi, liksom, det er da vi definerte oss selv, men kunnskap det får vi jo gjennom hele livet. Men jeg fisket litt etter din bakgrunn her i sted også, så sånn, da du gikk inn i det, hva slags type bakgrunn er det du har? Du trenger ikke å dra hele CV-en din også på utdanning, men jeg vet du har reist mye og jobbet i internasjonale store selskaper, og hvordan bruker du disse erfaringene inn i møte med denne teknologien, biologien, utviklingen av forretningsmodell? Veldig godt spørsmål. Ikke så lett å svare på, men jeg kan forsøke. Jeg har faktisk hatt ett år på Handelshøyskolen, men jeg har European Business Master i det fra fem forskjellige universiteter og høyskoler. Så jeg hadde en stor eventyrlyst allerede da, for det var litt tilfellig at jeg hoppet på nye ting. Men endte med en god master fra Frankrike. Og i en master i European Business så skal man helst ha arbeidserfaring fra et internasjonalt selskap. Så jeg søkte meg rundt på mange forskjellige interessante bedrifter, da basert i Europa først og fremst, og fikk en jobb hos Google. Og det her er i 2004, hvor man ikke skjønte at man kunne jobbe for et selskap som het Google, fordi det var jo bare denne søkeboksen. Så jeg bare, du kan ikke jobbe der, hva skal du gjøre? Så jeg var da med på å starte det norske teamet fra Dublin, som jobbet med norske bedrifter, for å få til tilstedeværelse på Google. Så det er jo en evighet siden. Men det er jo et selskap som jeg har fått være med på å se vokse enormt, naturligvis, fra 2004. Det var jo nesten en startup da, og vi hadde jo gründerne på besøk titt og ofte, og det var en helt annen type selskap. Men et selskap som ga meg veldig mange spennende muligheter, så jeg ble faktisk værende i 15 år. Men flyttet fra Dublin til London, hvor jeg var høyre hånd for hans, var president i EMEA en stund, og var del av hans strategiteam, til å jobbe med han da han ble forfremmet til Global Chief Business Officer i Google. Så jeg var i Kalifornien en periode. Så litt sånn crazy år, døgnet rundt jobbing og farting rundt i verden, men vanvittig spennende. Og jeg kaller det å ta en live MBA, det å jobbe med toppledere så tett på, og lære av all den dynamikken og arbeidsmåter og kommunikasjoner. Veldig, veldig lærerikt. Men som typisk norsk, etter 10 år i utlandet, så fant jeg at nå må jeg komme meg hjem, hvis ikke så blir jeg støkk her borte i California. Så jeg fikk muligheten til å flytte hjem for å lansere YouTube kommersielt i Norge, Sverige, Danmark, Finland, og hatt ulike roller i Google Norge. Men visste at den reisen ender jo på et eller annet tidspunkt, og funderte veldig på hva man skal gjøre etter en sånn type arbeidserfaring. Det er ikke noe naturlig steg faktisk, hvis man ikke er interessert i å gå i annen big tech. Så jeg så på to store områder hvor teknologi står sentralt. Det ene er innenfor helse, som trenger en transformasjon, hvor teknologi kan spille en viktig rolle, og så var det klima, rett og slett. Helse fant jeg ut har litt for lange tidslinjer for meg. Når du har jobbet i Google i 15 år, så er du vant til at ting går fort. Så fant jeg ut at det er det andre som er bedre skikket til. Men klima ble veldig tydelig for meg det siste halvåret i Google, at her er det vanvittig store muligheter, hvor teknologi kan være en enabler, katalysator for å få nye klimaløsninger på plass. Hadde aldri drømt om å starte selskap, for å være helt ærlig. Det var ikke planen. Jeg så på liksom disse store etablerte som hadde tydelige satsninger på klimaløsninger, men ble tilfeldigvis introdusert til han som er nå min medgründer, David, som har doktorgrad i SOP fra USA, amerikaner. Og det tok meg to kaffemøter før jeg fant ut at fader, eller, det her må jeg være med på. Det er for kult å ikke teste ut. Så det var jo et stort hopp, men et mindre hopp enn det folk kanskje tenker, fordi jeg føler virkelig at mye av det man har lært i den type jobb som jeg har hatt, det er jo det å bygge team, og drive innovasjon, bygge partnerskap, forretningsmodeller, strategi og så videre, som gjør at mye av det er overførbart inn i en startup, rett og slett.
Det jeg hadde minst erfaring med var jo denne biologien, men det har jeg prøvd å sette meg godt inn i. Og det å hente kapital. Etter man har jobbet i selskap til Google, så var det ikke kostnadene som kanskje var det som man brukte mest tid på å bekymre seg for, men mer det å få inntektene inn og markedet. Men det har vært en veldig fin overgang, og veldig overførbart. Og jeg tror David, som jeg startet selskapet med, han var veldig bevisst på at han fikk inn en i selskapet som hadde kommersiell bakgrunn. Fordi han skjønte sine egne begrensninger, selv om jeg synes han er overraskende flink med det økonomiske og business-delen nå. Men det som skjer er at det er veldig mye forskning som blir værende på labben og hos universitetene, som aldri kommer noen sted. Fantastisk forskning som bare blir værende i et mørkt rom. Så det å koble det kommersielle, markedsforståelsen, finansieringen og alt det andre med teknologien, forskningen, det er utrolig viktig hvis man skal kunne få komme på markedet i det hele tatt og lykkes. Så det er vi er en ganske interessant duo, men som komplementerer hverandre veldig godt. Så det har vært en fantastisk reise. Nå har det vært litt over 3 år. Jeg har ikke sett meg tilbake en eneste gang. Krevende, det skal jeg være helt ærlig. Det er jo vanvittig krevende å drive selskap, spesielt i disse tider. Kapitalmarkedet har jo vært ekstremt utfordrende det siste året. Og det tror jeg alle oppstartsselskaper har følt på. Så det har vært intenst, men vi er ekstremt engasjerte og ambisiøse på egne vegne, så vi gir oss ikke lett, vi også. Lars Jakob, han finta meg litt her på begynnelsen med å dra opp dette regenerative, og da var vi jo i gang på det hjørnet der. Det er ikke så mange episoder siden jeg og Lars Jakob måtte si ganske tidlig i episoden at vi hadde noen bindinger til noen av gjestene. Og den gangen var det jo fordi at kona hans var med, og det skal ikke avsløres noen... Vi har jo finansielle bindinger i tillegg, jeg jo. Det skal ikke avsløres noen sånne type bindinger her nå, såpass sent i podcasten, men jeg var inne på investorer, og vi har diskutert litt grann. En liten sånn der... tommel opp til Alexander og InvertaPro som vi snakket om i stad. Rett etter at vi laget denne episoden, så skulle jo de starte en sånn folkefinansiering, og han var jo åpen at han var spent på det. Hvordan ville det gå? Og som du sier, det er tøft i kapitalmarkedet. Og man kan sitte med gode ideer, det kan være et stort potensial, det kan ha klimamessige fordeler og mange, mange, mange andre fordeler, men så er det noe som skal tørre å våge å være med. Og så valgte de da en sånn folkefinansiering på toppen av annen type finansiering med gode partnere som de da har på investorsiden fra før. Og den ble jo omtrent full før de rakk å åpne den, og de måtte utvide den etterpå. Og spissa den utvidelsen mot noe type pilotering eller utvikling av noe greier. Jeg husker ikke akkurat i farta hva det var for noe, men det var dem. Men, og her kommer jo på en måte avsløringen også, da, som vi kanskje kunne tatt tidlig. Jeg leder av en humanitær stiftelse som investerer i oppstartsselskaper, blant annet. Den har sete på Lillehammer, og der ble jeg trukket inn som ungdomsalibi en gang. Og da var jeg den yngste i flokken. Den yngste i flokken bikk akkurat 50. Trudde lutt for det, men jeg har nå med meg et veldig godt team med Line, Brita og Lars. Så har vi en hel sånn ungdomsbenk, og så er det jeg da, som er liksom i hvert fall femte eller fjerde far i huset. Men Brita kom jo drassende inn da, med Nomi, som jeg trodde det het, til jeg nå skjønner det er Nomi. Kan sikkert kalles begge deler. Begge deler er fint. Den får en tid tilbake med stjerner i øya og fortalt om et selskap da, som jobbet sånn som dere gjør. Og dere trengte jo også da mer kapital på denne veien, for dere har jo noen ordentlige partnere her. Hvis dere går inn på nomi.no, så finner man TRK Group, Firda, Farvatten, TDV, altså, og flere andre. Og det er jo litt trøst for oss da, altså, som har valgt å gå inn på investorsiden og se at her er det jo
store investorselskaper med gode ressurser til å gjøre due diligence, som har vært med dere lenge, og som også ble med nå, noen av dem inn på den nye runden. Men da er det altså åpent. Jeg er da representerer en relativt liten investor her, men for oss mye penger. Og vi ble jo betatt av dette alle sammen, ikke bare Brita, og gjennom diskusjoner med deg og teamet, valgte å gå inn i det. Så nå er det oppe og uttalt, og det er jo ikke noe jeg skammer over, det er jeg fryktelig stolt av, og jeg synes vi er heldige. Vi har gått inn i mange selskaper vi over tid, som noen har gjort det bra, andre ikke har gjort det bra, og det er jo en del av pakka vår, og vi håper jo selvsagt fremover at dere skal gjøre det bra, fordi at dette er viktig i seg selv, og det er jo derfor det er jo den type selskaper vi går inn i, selskaper som kan gjøre en forskjell, og vi kan bidra til det. Så vi krysser absolutt fingrene for selskapet og for veien videre. Tusen takk for det, og jeg tror det er jo derfor vi også gjør dette, i stedet for å ha en tradisjonell jobb. Godt betalt i et stort selskap, trygt og godt, så er det jo fordi man føler man kan gjøre en forskjell. At man putter inn all den energien, og ikke bare timer, men egentlig kropp og sjel. Det er jo fordi vi virkelig ønsker å gjøre dette. Og det er jo det vi setter pris på hos investorer også, at man liksom er med på, ja, det er en risiko, det er det jo med alle oppstartsselskaper, men noen som virkelig ser potensialet og behovet for den type løsninger. Så vi er veldig stolte av investorene våre, og veldig fornøyde med de vi har fått inn, som deler den visjonen. Avslutningsvis da, Ingrid, med fare for å komme en litt corny observasjon med Google kontra Nomi, så jobber du kanskje med ting som vokser raskt. Og en måte å tenke på, liksom, erfaringen din fra Google, da jeg blir nysgjerrig på å stille et spørsmål i hvordan du nå ser livet videre med Nomi, så får du velge hva du kan svare på her, og hvor åpent du har lyst til å snakke om det. Men jeg vil jo tenke meg at en ting som en erfaring som jeg ville tro at du har fra Google-systemet, er det her med å tenke, du var jo inne på det, nye forretningsmodeller, nye forretningsmuligheter ut fra en liksom allerede etablert posisjon. Og nå har vi jo snakket en del om det som dere allerede gjør i Nomi med tanke på liksom fiske eller havbruksnæringer da, som en potensielt veldig stor kunde, ikke sant? Men slik det høres ut for meg med dette produktet som kommer ut av disse prosessene, så kunne en sett for seg at det skulle brukes til veldig mange andre ting. Og med et sånn type forretningsmodell hodet her, da sitter du og liksom ikke liksom hva er det sånne hester gjør da, skraper liksom med foten i bakken, sånn at jeg har lyst til å løpe. Ser du liksom mange andre muligheter her som dere også kan gå inn i andre retninger når liksom den første produktlinja er oppe på året? Å ja, vi må holde oss i tøylene. Jeg må spesielt holde David med min i tøylene, for det er enormt med muligheter. Det er jo selvfølgelig veldig bra og veldig gøy, men det er også krevende, fordi man fort kan bli dratt i veldig mange retninger. Vi har enorme internasjonale konsern som tar kontakt med oss, som ber oss løse to problemer for dem. Det ene er et avfallsproblem, det andre er nye proteinkilder og andre typer ingredienser som vi også har mulighet til å levere på. Så det er et veldig stort mulighetsrom. Men så er det jo det å kunne ha det fokuset og det å lykkes et sted før man går andre steder. Så vi har på en måte nå gjort et commitment til at nå er vårt første marked er alternative proteiner til akvakultur. Det trenger ikke å bare være i Norge. Det er en stor industri også internasjonalt, men det er den veien vi tar nå. Men vi har flere ben å stå på, og jeg håper på sikt at vi kan operere i forskjellige markeder og forskjellige geografier også. For det er et globalt problem som vi ønsker å være med på å løse. Og jeg har bare lyst til referere til OECD, som spår at bioøkonomien kommer til å være verdens største økonomi innen 40 år. Så her kommer det til å skje enormt mye. Vi har så vidt begynt å snakke om det. Dere snakket jo litt om dette innledningsvis, at dette kan vi lite om, sånn generelt. Og det gjør vi veldig lite. Det snakkes litt om sånn på toppnivå i Norge nå, men vi har ikke
en veldig, veldig sterk strategi ennå. Det begynner jo å komme litt sånn Bionova og bioøkonomiordning og ting som skjer, men her er det et veldig, veldig stort potensial som jeg håper Norge kommer til å satse mye mer på fremover. For det har vi stort behov for, å gå fra denne oljenasjonen til å bli mer naturlig sirkulært ved å bruke alle disse fantastiske biologiske ressursene vi har. Lars Jakob, han begynte med det regenerative. Du nevnte 2004 som gamle dager. Det var den tiden omtrent jeg var ungdomshallebyen. Not anymore. Men omtrent på den, ja, litt etter det, så husker jeg leste Cradle to Cradle første gangen. Som jeg har nevnt tidligere i en tidligere episode, så fikk vi McDonough på en av forfatterne på besøk på NOH i fjor, og fikk oppleve han på nært hold og høre han fortelle. Det er en av de historiene fra den boka som sitter igjen, og tidlig episoden i dag, så var det noen som nevnte kirsebær og kirsebær 3, hvis ikke jeg husker feil, og der blir jo dratt opp dette idealet da, om naturen, om all søppel da, som egentlig blir produsert hver gang dette kirsebærtreet skal lage alle disse blomstene som skal slippe på bakken. Men så blir det jo ikke avfall av det. Og en av de tingene jeg synes er veldig, veldig fascinerende her, sammen med forretningsmodellen og alt det du har snakket om rundt innovasjon og sånne ting, er jo det å prøve å gå inn i naturen, da, spille på lag med den og bruke de samme mekanismene, sånn at det ikke blir noe avfall mer, for vi produserer jo alt for mye avfall. Og alt det der duppedittene våre, ja, de ender opp i hever, og de ser vi. Men så er det alt dette potensielt biologisk nedbrytbare, men ikke nedbrytbare, men at man faktisk kan regenerere det og skape noe helt nytt ut av det. Det er fryktelig inspirerende, Ingrid, å høre på. Så med det så vil jeg bare si tusen takk for at du ville komme. Takk for innsatsen, og som jeg sa i sted, lykke til videre. Tusen hjertelig takk. Takk for hyggelig samtale. Du har hørt på Bærekraftseventyr med Jørgensen og Pedersen. Send e-post til eventyr@jorgensenpedersen.no for å stille spørsmål eller komme med forslag til tema for fremtidige episoder. Og besøk jorgensenpedersen.no for mer informasjon om denne podcast-serien. Okay. Derfra kan du også fortsette samtalen med oss i sosiale medier på Twitter, Facebook, LinkedIn, YouTube og andre steder.